De siste månedene så har jeg fått opp veldig mye Sims på TikTok. Algoritme er bra greier. Men ikke bare hvilket som helst Sims-spill, men Sims 1. All nostalgien i Sims 1 med musikken, med innbruddstyven, med bjørnen som nasker i søpla. Kommentarene er fylt med «Jeg får ikke lasta ned! Hvor har du lasta ned?» Det er vanskelig å få tak i. Det var leit å høre. Ingen skal måtte føle seg redd. Det kan hjelpe å snakke med en person du stoler på. Hva friend? Å gud, nå ble jeg litt satt ut. Men for cirka en måned siden så skrev jeg til mamma. Hei mamma, vi spilte jo masse Sims da jeg var liten. Har du Sims 1? Hun har brukt tid på å hente fram ikke bare selve Sims, men veldig mange utvidelsespakker. Disse ankom huset mitt for en uke siden, og jeg var i ekstase da jeg pakket de opp. Jeg er en person som tar alt i siste liten, og hva er det jeg velger å prøve å finne i siste liten? Jo, en PC å spille spillene på. Jeg har lett land og strand etter PC-er, fordi jeg ville ha en PC som fungerte, men ikke en som trengte å være så alt for dyr, fordi jeg skulle jo bare spille et gammelt spill. Men tro dere nei, det er ganske vanskelig å få tak i en PC som er ok brukbar til under 1000 kroner. Etter veldig mange dager så sier kjæresten min, du, jeg kan høre med pappa, kanskje han har. Det viser seg at han har, men han kommer ikke hjem før om noen dager, så vi må vente disse dagene her, og Sims-spillene ligger her og skriker på meg. Faren hans kommer endelig hjem, kjæresten min drar opp, han var veldig søt da. Han hadde funnet fram stasjonær PC, men han kom tilbake med to laptops. Ingen av de funket. Nå orker jeg ikke mer. Dagen etterpå så henter han fram en gammel laptop, og så sier han, nei, den har jo CD-rom, fordi han har hatt en gammel laptop som han har brukt tidligere, som har ligget bort igjen, men som han egentlig visste ikke hadde CD-rom. Denne PC-en hadde veldig lite lagringsplass, den var kjempetreig, tastene fungerte så vidt, og jeg bare, fy faen, jeg orker. Det er ikke gitt at jeg skal spille dette spillet her. Til slutt så får han det til, og han finner et skjermopptaksprogram som er bra, og som passer meg, og som passer PC-en, som ikke tar for lang tid, og som ikke tar opp for mye plass. Vi installerer CD på CD. Trykker på spillet, og der kommer den velkjente blå boksen opp med en lysende knapp hvor det står spill. Jeg bare, nei, vent, jeg vil ha reaksjon på kamera, Jeg var så gira. Og så setter jeg meg ned i går for å spille inn video til dere, og hva er det som skjer? Jeg er bare så livredd for at det ikke funker. Å herregud, jeg er så spent. Sims Creator, vi satser på det riktig. Please log in with... Sims, where are you? Nei, hvorfor kommer det sånn? Dette orker jeg ikke. Nei! Jeg visste det. Altså, det er fucking så jævla Gud, altså. Jeg tror ikke på Gud lenger. Selvfølgelig må det her skje. Selvfølgelig må det her skje. Åh, jeg orker ikke. Altså, jeg har hatt så mye motgang med det her Sims. Neida, men vi får det til. Til slutt, prøv å sette inn CD-en. Har han ikke... Åh, jeg har ikke CD-en i. Jo da, CD-en er i. Prøver vi på nytt, da. Funker det nå? Det funket. Nei. Jeg har så lyst til å grine! Jeg satt i 3 timer og prøvde å få det her til å fungere. Jeg ringte mamma, jeg ringte Camilla. Mamma bare, du har sittet i 3 timer, ingenting virker logisk nå. Bare gå og gjør noe annet, og så går du tilbake til etterpå. Så jeg hopper i dusjen, lager middag til kjæresten min kommer hjem, og jeg brenner maten, og jeg begynner å gråte. Og så får jeg melding av kjæresten min dag tidlig. Så nå sitter jeg her, klar til å trykke play. Så nå håper jeg at jeg får det til. Musikken? Ok, ok. Select or create a family. Jeg har savnet disse fjesene! Enter last name. En fun fact om meg var at da jeg var liten, så kalte jeg alle Diamond. Det stripper navnet, liksom. Herregud, her kan det være adult eller child. Det er liksom, det er ikke noe mellom her. Enter first name. Neat. Jeg husker ikke hva ting betyr. Åh, her klikker grann her! Outgoing, ganske outgoing. Active, ja, litt. Playful, veldig playful, og bare 3 på nice. Light, medium, dark. Jeg er så hvit som det går an å få det da. Og her så kan man bare, ja, ikke sant? Fordi her er du liksom 60 år, mens her er du liksom ung. Og du får ikke endret fjes, du får ikke endret en dritt. Og det er så dårlig grafikk her at jeg holder på å dø. Ok, hvordan skal jeg se ut da? Skal jeg bare være Jenny Skavlan liksom? Å herregud, den kjolen! Jeg går for den der. Skal jeg ha et barn også? Hun må være veldig playful da. Veldig outgoing. Active. Nice. Hva skal hun hete? Paula. Paula Diamond. Har du finished? Yes. Men tror dere modulode som funker i denne her? Are you sure you want to buy this house? Yes. A school bus will arrive in about an hour. Det mamma sa er at det du kommer til å irritere deg over, det er jo styringen på det kameraet her. Herregud. Jeg har følt fnatt. Hvor er det å sette på pause? Der. Og så har vi modulode. Hvordan er det man gjør det?
Jeg husker det. No search cheat? Bitch, jo. Hva faen? Rosebud. No search cheat? No! Må jeg tjene penger? Å Gud, her ja. Husker du det her? For det her står at man skal gjøre det her. Men no search cheat? Move objects on. Nei. Can't place on slow. Det er den jo ikke on, da. Hva faen gjør jeg? Ja vel. Hvordan fjerner jeg den der nå, da? Ok, så det jeg må først og fremst gjøre her, det er å finne ut av hvordan jeg snur det her. Det kan ikke bare gå sånn. Hvordan drar jeg liksom? Hvordan beveger jeg kameraet? Yes, må bare gjøre sånn. Hvordan får jeg bort denne her boksen da? Kom med den der rosebud. Jeg orker ikke. Den boksen får bare være der. Men at jeg ikke kan dra meg sånn her. Og så er jeg bare... Jeg kan gjøre sånn da, ok. Men at man, hvordan zoomer jeg ut og inn da? Må jeg bare gjøre sånn? Dette kommer til å bli en skikkelig utfordring. Jeg får ikke fjernet den boksen der, og det irriterte meg skikkelig, kjente jeg. Den boksen her forsvinner ikke. Der ja, ok. Så går det ikke an å fjerne ruten etter heller. Ok, nok klaging. Nå skal vi bygge et hus. Vi har jo ikke så mye penger, så hva koster et lite hus? 420, ok. Så vi har ikke så mye å gå på her. Jeg er en veldig Sims-nerd, så det å gå fra den grafikken som jeg er vant til, og at man kan styre som man vil og sånn, det er jo ekstremt. Så jeg får bare bygge et lite hus, lite firkantet hus, og så får vi heller jobbe oss oppover. Men hvor er byggemusikken, lurer jeg på. Så sånn ser huset ut foreløpig, veldig fint. Vi snuller på det og ser det litt fra andre siden. Men hvor store blir møblene nå da? Så hvis vi for eksempel går på baderom. Kan ikke forandre farger på doen engang. Hva kostet doen, sa du? 1200, det har vi ikke råd til, kjære deg. Vi må ha en do til 300 kroner. Hvordan er det man fjerner veggen da? Var det med høyre? Nei. Holdt det inne et eller annet der, ja. Jeg husker litt den der, ja. Det kan være sånn. Det er jo veldig lite, da. Man trenger jo ikke så... Og så skal de ha hvert sitt soverom, da. De kan jo ikke leve i skikkelig luksus, da. Har jeg brukt 4000 simoloner på bare det her? Vi må ha en utgangsdør. Kan jeg ta to? Nei, vi tar billig. Den billige først. Så må vi ha dør inn til badet. Og inn til hvert soverom. Sånn. Og så må vi ha fucking gulv, da. Jeg ser jo ikke om det ser bra ut eller ikke. Å, herregud, jeg må jo ha vinduer. Å, jeg må ha... Allerede... Fy faen, jeg har jo ikke noen penger. Jeg lager jo hus som om jeg er dronningen. Koster vinduene 50. Og de koster 55. Det er så stygge vinduer. Å, herregud, husker dere den her? Vi må ha en dos. Og så må vi ha en dusj. Og så må vi ha en vask. Hvordan roterer jeg møblene, da? Kan jo ikke alt bare line opp på den siden. Sånn, ja. Ok, så vi trenger faktisk ikke så stort bad. Så da får vi jo faktisk igjen litt cash. Vi må spare der vi kan. Så her, ja, nå flyter pengene tilbake på konto. Nå ble det rommet veldig lite, da. Ok, så hvis vi tar barnet sitt rom først, da. Seating. Ja, går liksom seng under seating. Ok, faen, det var det dumt jeg skaffet meg barn. Det har jeg jo ikke råd til. 1, 2, 3, 4 senger å velge mellom, og bare en barneseng. I akkurat den her. Det er sånn pippeseng. Jeg trenger faktisk ikke så stort rom hun heller. Men herregud, du må jo ha litt plass. Kommer jeg til å bli sånn, mor? Du har en jakke, det trenger ikke flere. Ok, og så må vi ha en voksenseng. Beklager, mor, men du får en jævlig stygg seng. Og det er bare plass til senga på hennes rom. Det driter seg. Og så må vi ha kitchen. 400 og 1000. Da må vi jo definitivt ha den billige. Før vi glemmer det, så må jeg ha en sånn branngreie. Fordi, herregud! Jeg husker det her så sykt, og hvor dyrt det var. Og mer. Kommoden! 300. Ja, ja. Og en sånn her lekegreie. Give it! To the child. Herregud, å leke kassa her. Skal hun få den nå? 50 spenn, ja. Vær så god. 50 spenn. Nei, men... Nei, jeg orker ikke. Ja, og den kan ikke stå der. Nei, ikke sant? Så står midt i rommet. Står den midt i rommet? Eller kan den skal stå midt i rommet? Greit, da får du ikke den, din jævla... Og her er det... Ok, kjøkkenet var det vi skulle drømme først her. Gud, I remember. Men hvor er spillemusikken? Det lurer jeg på. Nei. Vi trenger en benk, for faen. De styggeste benkene. Dette var jo helt forferdelig. Sånn. Og så må de ha et bord, så de kan sitte og spise. Men jeg orker ikke det der. 95 spenn. Hvorfor er bordet så svært? Denne var finere. Ja, det blir koselig. Så kan de sitte ved siden av hverandre. De må ha de styggeste stolene. Det er sorry, Mac. Det driter jeg. 4000 simoloner igjen. Hva må vi ha? Nå må vi ha stue. Fy faen, så støkt. Sånn er det. Dere får jobbe dere oppover. Televisjon. Ja, her er den branngreia. Den må jeg ha. Og så må de ha telefon på veggen. Her. Skal de ha sånn TV? Nei, de har råd til den kulere TV-en der. Oi, den her er 3000. Husker du om man hadde råd til den? Fy faen, for det er trist igjen. Har de ikke noe pynt her?
Har du ikke plantlightning? Det må vi for faen også ha. Har du ikke noen vegglamper? 100 for den. Ja, ja. Jeg har en liten plant må du ha. Fish tank! Oh my god! Fy faen, så irriterende med den. Jeg har 2 setter. Jeg må ha 3 setter. Det går ikke. Åja, det finnes faktisk et billigere alternativ enn den der senga. Da skal du faen meg få det, din bitch. De sover dårligere da, men nå må vi begynne å spille snartere. De har råd til en litt bedre sofa. Åh, husker de stolene her? Så vi har blå sofa. Og så må de jo ha noe sånn her, ja, bokhyller, ja. Synes jeg de fortjener. Burglary alarm, ja. Det må vi ha. Jeg husker jeg ble så stresset. Når det kom innbrudd, fader rullet. Men hva annet trengs? For nå har de jo liksom det de trenger, så da kan jeg male. Ja! Ja! Husker dere de her? Oh my god! Men utenpå da, skal vi gi dem farge på huset. Asj. Men gøy, det. Ja, sånn da. På badet kan det være den her, for eksempel. Asj, så stygg. Vi kjøper ting etter hvert som vi tjener, men jeg lurer på, ja, for jeg tror hun kan skaffe seg jobb via avisen nå. Nelly Diamond. Jeg orker ikke. Ok, er klar. Er vi klar til å dive inn? Memory lane, here I come. Hvor trykker jeg play? Der. Nei, bitch, du har ikke råd til nå. Du har jo i hvert fall ikke penger. Du er et barn, hold søtten igjen. Ikke stå og vurdere hva moren din har råd til. Liker du den? What's this? For det husker jeg Sanna veldig med Sims. At de applauderte når de fikk nye ting, eller at de reagerte til nye ting. Å gud, change to PJs, change clothes, change to swimsuit. Ja, ok. Bitch, hva skal du gjøre da? Søk jobb for faen. Services, repairman, fire department. Der er avisen da. Find a job. Ikke noe television. Det har du ikke tid til. Ikke sitt der og slapp av. Du trenger å oppgradere TV-en din. Kom deg på jobbsøking. The only job offer in the paper today. 120 kroner dagen. Ja, men da begynner hun ikke på jobb før i morgen da, sikkert. Ja, hun får gå ut og treffe noen... Pleier ikke naboen å komme på besøk? Sitte bare der? Ja. Jeg får ta meg en tur på do da. Oi, sinna. Oi, hele damen blir blurrite. Og du ser jo under blurren at hun har på seg full klær. Herregud, apropos det der. Jeg har lastet ned Wicked Whims til Sims 4. De som vet, de vet. Jeg ble helt satt ut. Nei, hun begynner å leke, men jævla datter. Nå ringte det på her. Der ja. Stemmene. Jeg har savnet stemmene. For de prater annerledes. Kan ikke zoome inn mer. Hva er væsne? Hva er væsne? Åh, jævla TV. Nei, blir noen drept på den TV-en her, eller? Turn off, for faen. Joke. Kan ikke hun flørte med han foran henne? Tickle. Hun snakker jo som Pingu. Nei, hun likte ikke det. Ops. Kompliment. Ja, så dra igjen da. Fuck you bitch, at jeg er dama di i stedet. Nei. Spør så negativ i disse naboene mine her, da. Kan de ikke bli uvenner, så kan de slåss og sånn. Det er jeg lyst til. Fight! Fight! Crest! De høres jo kåt ut hele tiden. Åja, du kan ikke trykke på ovnen for å lage mat. Serve lunch! Åh, servere lunch til en dame som hater henne. Håper hun putter gift i maten hennes. Åh, nå kommer litt datteren min hjem. Den husker jeg. Så trist å se inn i veggen da, egentlig. Kanskje jeg kan bare... Får jeg ikke flytte av vinduet? Får bare satt på en til. Dette var jo irriterende, kjente jeg. Ja, rydde etter det da. Clean up, for faen. Ikke snikk deg ennå. Det ringer. Oi, nå er det kveld. Klokka er 6, og da skrudder det litt. Blir helt overwhelmed av denne lyden. Switch to action. Romance. Alle tre sitter og ser på TV sammen. Men du, mother. Clean your house. Men skal ikke hun der naboen dra hjem snart? Men husker dere når de platene med mat sto for lenge og det kom fluer og sånn? Så jævlig irriterende de lydene var. Lille jenta der sitter og ser på. Romantikk. Kanskje hun skal legge seg? Bladder. Gå på do, du. Ask to leave. Og så må stakkars Nelly Diamond få... Juice.
Og så etter det så kan hun gå og legge seg i pippisenga si. Ja, så dra hjem da hvis det er så jævla trøtt. Tickle, kan man ikke be hun om å dra hjem? There are no app. Det orker jeg faktisk ikke. Ja, go here. Ja, men kom, no, kom dere nå ut av badet da? Vi står og blokkerer for hverandre, det orker jeg ikke. Men vet du hva, nå ser jeg at jeg må lade det jævla kamera, så jeg setter på pause. Kommer jeg tilbake om litt. Hvor var vi? Vi hadde litt problems her med å få folka ut fra fuckings badet. Hun står og blokkerer. Ok, hvis vi gjør sånn da. Wash hands. Ja, og så sovner hun der fordi hun står i... Jeg orker ikke. Hvorfor går hun ikke? I alle dager. Ok, kan hun gå på do for eksempel? Ja, bra. Og så kan hun gå hit. Hun står fast liksom. Da må vi... Dette er jo det rareste. Men gjør sånn da. Kan gå ut, oh little girl. Men jeg orker ikke! Go here! Hun... Ja. Men jeg fjerner enda mer da. Gjør sånn da. Nå er hun, står vel hun ikke fast. Takk Gud! Og så vil hun ikke gå på do fordi hun ligger der og sover. Og hun... Er det fucking mulig? Ligger hun i den senga? Ja, ja. Får hun ligge i den her senga da. Vi bare spoler igjennom. Ja, hun var også på do, hun stakker. Åh! Nå har hun dratt! Thank you fucking god. Dette er det rareste. Oi, nå holder hun i hvert fall på tisse på seg. Hun har enda ikke gått på do. Sånn, ja. Begge sover. Nei, det er carpool for Nelly. Åja. Ja, begge drar jo samtidig, ja. Stakkare har jo så vidt rukket å sove før det var ut. Eller spise, eller noe som helst. Og løper til telefonen. Kom en snæle. Oi, her har vi en... Oi. Slapp helt av! Ja, prepare da, for få deg mat. Ja, nå drar du begge to da. Der er det bilen! Ja, go to work. Du må dra på jobb. Make some money for your child. Det her husker jeg det tok så lang tid. At du må bare sitte og vente til de kommer hjem fra jobb. Oi, det gikk jo kjempekjapt da. Welcome home, you're brought home. 120. Oi, det har allerede kommet fluer på matten. Ja, skal du ikke rydde opp? Oi, jeg skal bare stå oppi der. Oi, hun lager bare middag til seg selv. Stakkar, skal hun stå der og spise? Ja, hjemme! Ja vel, kos deg med potetkull da. Din usynne drit. Men slutt å legge det sånn. Clean the fuck up. Stakkar, hun er jo fremdeles sulten. Serve dinner. For faen, la ungen din få mat. Sånn, clean up. Grab a plate. Oi, i helvete er det som skjer. Fy faen, og du roter. Hvis man hadde sittet sånn, in real fucking life, man hadde blitt innlagt. Ja, men herregud, mor, slapp. Turn off. Nei, sovner hun da. Herregud. Hvorfor rister hun sånn, jeg spoler? Nei, naboen, det her blir for mye. Nei, dra hjem. Vi kan ha det her. Nei, slutt å ringe på. Dra hjem med deg. Kan du slutte å ligge der og sove? Du er ikke så trøtt, jo! Fy faen, det her spillet er ikke rart jeg fikk angst. Kan hun gå og bare legge seg? Sitt da. Skal hun ligge der? Åh, shit. Det er alt på en gang her! Får ikke noe fred. Hvis det er hun Bella... Jeg får helt... Hvorfor går hun på do når hun ikke må på do? Ja, bra. Og de jævla fluene. Æsj, fy faen, det er jo kryr med fluer her. Det er carpool. Nei, vet du hva? De rekker jo ikke å lage middag og spise, og så må de legge seg med en gang. Før de må dra på jobb. Og så tar de sikkert en og en tallerken. Nei, de tar faktisk alle, ja. Ja, ikke sant? Nå dro de. Mens fluene, de må jeg sitte og vente med, liksom. Sånn, kan du empty fucking trash? Takk! Og så, kjære mor, kan du serve dinner to your daughter? 20 koster det å lage mat. Hun må jo jobbe i 100 år for at jeg skal få råd til en liksom ny TV. Jeg må finne ut av det cheat codes-grenet til neste gang, mens det her orker. Hygiene, gå og dusj litt. Det er skitten. Kommer de ikke automatisk? Hun står i dusjen, liksom. Jo, der kommer de.
kommer springende med en mann. Hvordan vann det fisken? Jeg orker ikke. Ja, skal du ikke lage mat nå da? Og skru av den jævla tene. Jeg brokker jo noe så ulike. Fy faen, jeg begynner å bli gammel. Ja, have some mother-daughter time. Talk. Jeg bare husker de tonefallene i praten så godt. Hva er det vi spiser for noe? Asparges og poteter og erter og... Æsj, smattelydene. Ok, men de ikke så fornøyde med disse rommene, og så trenger hun, stakkars mamma min, å ha det litt gøy. Så, vi kjøper en sånn her til henne. Selv om den dyr. Det så fint. Men det jeg har lyst på, egentlig, det svømmebasseng. Hva koster det? 75 for en rute. Så stort basseng har vi råd til. 200 kroner koster stigen. Du bare bruker opp alt. Ja, nå har jeg ikke råd til meg. Har de plass begge to? Ja, men nå kommer hun der i jævlen på besøk igjen. Kan de ikke bare bli uvenner? Orr. De gikk der! Ja, står der borte og venter. Da funner hun det dritt jeg. Nå, lille badebassenget. Åja, så hun må ut for at hun andre skal få bade. Nei, nå går hun inn i huset sikkert. Nei, fy faen, jeg orker ikke. Åja, bare går og forsyner seg litt av maten nå, ja. Hvorfor må de velge den verste kanalen? Mest bråkete. Serve breakfast. Bruker jo 160 år da på. Rekker du ikke? Nei, nå blir du jo hentet. Ja, faen. Nei, du må gå på jobb. Hvor er det fluer nå, da? Åja! Du kommer liksom aldri unna de der, da. Og så blir den sikkert lagt der, sammen med de andre. Nei, tar den med seg inn, ja vel, så flatt. Nå skal jeg finne en ny jobb. Åh, bare legg nå ned den her avisa, da er det mulig. Jeg blir gæren i magen. Pay bills! No! Don't pay it. Clean. Du har ikke råd. Du har, da har du $3 igjen, da får du ikke spist mat. Ting går veldig mye fortere ned her. En på Sibes 4-merke. Jeg stritter meg litt. Alt er rødt hele tiden, jeg. Study cooking. Åh! Der er jo hun der lille. De kan jo bli... Dette er hun goth. Bella goth eller noe. Yes, nå kan de bli venner. Hun er jo the most famous. Play. Ja, fint. Da leker de, og så kan hun... Oi, helsike. Ikke sant? Og bladder og alt er på rødt her nå. Det tar jo... Altså, du rekker jo ikke å gjøre en dritt før de er trøtte med å sove igjen før de skal på jobb. Det er en evig runddans. Det er så mitt liv. Jeg rekker ikke å gråte av sorg før jeg må legge meg opp. Stå opp og gå opp, ja. Hvem er det som ikke trekker opp her? Se, hun tok jo nettopp i dusj, og nå er jo den på vei nede. Hunger? Ja, klokka 8:30. Han blir vel ikke ferdig før 10. Osh. Nei. Hvorfor kommer hun hver eneste dag? Har hun andre venner? Åja, her alle bare tar seg til rette. Åh, hun rydder! Det er jo veldig greit. Nei, nå krasjer spillet. Nei. Nei, hele dataen nå henger seg opp. Skjønner du hva jeg mener? Det er liksom... Det er ingen oven som følger med og som tenker at i dag skal gjøre det rett for Nelly. Det er bare... rot med det her. Nå vet jeg ikke hva som skjer, faktisk. Og det her blir jo ikke lagret. Så når jeg kommer inn igjen, så er vi der vi var i stad, at jeg er inne på badet, sikkert. Ok, så vi er tilbake. Jeg så at skjermopptaket ble lagret. Takk Gud, så det som skjer nå er at jeg skal gå inn på Sims, og så skal jeg se om vi kom såpass langt i spillet, om den klarte å autolagre. Hvis ikke, så må vi call it a day, og så spiller jeg litt off-cam, og så fortsetter vi bare i neste video, fordi da må dere liksom se alt på nytt, og det er jo ikke noe vits. Så takk Gud, så lager jeg i hvert fall skjermopptaksprogrammet det jeg har spilt inn. Ok. Nei. Ja, nei, her var det jo ikke noe lagret. Faen heller, ass. Så typisk! Ja, ja. Ok, men vet du hva? Da sier vi faktisk at dette var det. Neste video skal være med en til expansion pack, sånn at vi får litt mer sånn variasjon i videoene. Jeg håper i hvert fall at dere likte denne videoen, og at dere 90s kids, early 2000 kids, fikk en liten sånn nostalgitripp. Det fikk definitivt jeg. Jeg synes det var meget gøy, men jeg kan ikke huske at det var så stressende som det var. Fordi fy faen. Men vi snakkes bare i neste video. Gjerne skriv i kommentarfeltet hva slags type expansion pack du vil jeg skal prøve å få fikse. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!